etter dommertabben og tape i fjor, er vi klar til å ta gullet hjem til homor. Vi har trena og fått mange sår. Gutta, det blir seier i år! Bretta opp sokken, ta på sko. Er du klar for fest med pistolkrutt? Yo! Pistolkrutt FK, det er det beste laget. Med gutta på bana blir de andre tatt av taget. To ganger Vesterål blir en suksess. Haugen Nilsen i forsvar og Haug Nilsen i buré. Kvitvik og Alsos binder på topp. Falken og Gjerløv kan ikke stopp. Men vi har spart våre sass i ermen. Løa blir ikke lett å temme. Gjer vi alle en klem, vi er sportslige gutter, tøff som få. Draktene våre fette rå, og dæven oss det ikke. Dæven oss det ikke. Dæven og dæven og dæven oss det ikke. For vi vet det, og det er greit det, tappte du. Det var leite, draktene til de andre lagene kan brenne. I år skal vi tru alle på tern igjen. Vi står grunn FK, det er det beste. Ganske stille med backingen, men dere må ikke kuke med den. Jeg kan stå her og synge.